I 2017 begynte vi på det store arbeidet med å lage Cappelen Damm sitt svar på fagfornyelsen. Og til skolestart 2020 lanserte vi Skolen fra Cappelen Damm, som inneholder læremidler i alle fag for alle trinn i grunnskolen. Og i dag kan vi med stolthet si at Skolen fra Cappelen Damm brukes av veldig mange elever rundt omkring i hele Norge. Ja, og Cappelen Damm, det er jo et forlag med lang historie når det gjelder å lage trykte læremidler. I dag satser vi like mye på det digitale. Og Fride, forlagssjefen vår, har lyst til å si litt om akkurat den satsingen. Digitalisering og utvikling av digitale læremidler er et demokratisk prosjekt. I det digitale kommer flere stemmer til orde. Og det betyr at norskfaget både gir deg store forfattere som Fosse, Ibsen og Vigdis Hjorth, samtidig som Mike og Agri får sin rettmessige plass når de dokumenterer og forteller om sitt virke som fotografer og filmskapere for Norges største artister. Digital utvikling foregår i tett samhandling med lærere og elever. Og vi er derfor svært glade for å kunne melde om rekordhøy bruk og mange gode og konstruktive tilbakemeldinger fra dere. Vi kommer nå til å videreutvikle det digitale, og det skal vi gjøre i tett samhandling med dere. Vi gleder oss til veien videre. Altså, helt fra starten av, da vi begynte på arbeidet med å lage skolen, så har vi jobbet etter noen mål. Og disse målene, der jobber vi fremdeles etter. Vi skal være visuelle og tilrettelagte. Ja, for digital teknologi gir oss store muligheter til å publisere innhold på en visuell og tilrettelagt måte. Vi kan pynte på tekst med store forklarende bilder. Vi kan dytte inn video der det er behov for det, som for eksempel for å vise kompliserte prosesser i naturfag, eller fremgangsmåter i matematikk. Og all tekst i skolen skal jo selvfølgelig også ha lydstøtte. Og gjennom vårt tildelingsverktøy så kan du enkelt tilpasse innholdet til elevene dine. Ja, og vi skal være aktuelle og tidsnære. I skolen skal dere alltid finne et godt undervisningstilbud rundt aktuelle hendelser. Det kan være merkedager som for eksempel Samenes nasjonaldag, hendelser i samfunnet som vi vet engasjerer, for eksempel politiske valg både i Norge og ellers i verden. Og det som er viktig for oss når vi jobber med aktualiteter, det er at vi vil at det skal være gode oppspill til de overordnede læreplanmålene. Valget i USA for eksempel var et glimrende oppspill til å lære mer om demokratiet. Ja, og vi vet også at dagens elever, de lar oss inspirere av helt andre ting, og kanskje av andre folk enn det jeg og du gjorde når vi var litt yngre, Kjetil. Men det tar vi tak i skolen. Vi samarbeider derfor med YouTubere og andre profiler som vi vet at dagens elever har et forhold til. Og vi lager undervisning rundt tematikk som vi vet at elevene bryr seg om. Gode eksempler på dette kan være Mike og Agri, som forteller om hvordan de jobber som filmskaper og fotografer, eller YouTuberen Multiguru, som sjekker ut hvordan ting funker i samfunnet. Og for å få til alt dette her, så må jo vi være godt bemannet. Og her sitter det dyktige folk, redaktørene våre, sørger for kvalitetssikring og tilrettelegging av alt innhold. Og det at det ser fint og flott ut, synes vi er veldig viktig. Og her om dagen tok vi en prat med en kollega som kan veldig mye om dette. Han heter Helge og er designsjefen vår. Når vi utvikler design for skolen, har vi stor fokus på brukeropplevelse. Skolen skal være et godt sted å lære og et fint sted å være. Når vi jobber med design, har vi veldig fokus på å snakke både til hjerte og hjernen, altså en emosjonell og en intellektuell holdning til det vi holder på med. Det tror vi skaper de beste opplevelsene både for læring og for opplevelse for elevene. Det å finne sitt rette i universet er en vesentlig del av skolens filosofi. Felles for alle oss som jobber med skolen fra Cappelen Damm er at vi er glad i skolen. Og vi ønsker at alle, både skolen og skolen fra Cappelen Damm, skal være et godt sted å lære og et fint sted å være for absolutt alle elever. Men også for dere lærere. For vi håper at når dere bruker skolen og blir kjent med den, så vil dere oppleve at dette er et flott sted der dere kan planlegge undervisningen, gjennomføre og tilpasse undervisningen og evaluere undervisningen.